På denne videoen skal vi ta for oss hvordan vi tenker og praktisk felle inn snøfangere på et skifertak. Og så er det viktig at når du legger snøfangeren at den har en god anleggsflate. Og da er det ofte at du må legge inn en ekstra lekt. Sånn at snøen som ligger her, det blir veldig mye vekt på akkurat det punktet her. Sånn at når den er festet, at den har en god anleggsflate, slik at stenen ikke blir knekt. Så på den her nå så kommer vi til å legge inn en ekstra lekt under, så vi får en god anleggsflate. Og så må du tilpasse. Så den der, den skal jo ligge der. Nei, den skal ligge der. Så må du skjære av. Så må du skjære av, eller hakke stenen, så at den der kommer godt ned på lekta. Sånn. Da er det også viktig at stenen følger samme linjen her. Men nå ligger stenen oppå snøfangeren her. Og da vil dette bli et vippepunkt. Så da merker vi. Og så hugger vi. Så legger stenen bare innåt den anleggsflata her på snøfangeren. Som her. Hugg av. Og så kommer neste. Kommer oppå her igjen. Og da ligger stenen innåt den, og så kommer andre over. Og følger samme linjene som før. Det som er viktig, er at stenen ikke blir liggende oppå den kanten her, for da blir den liggende og ri. Så fordeler du annenhver sten bortover. Det som er viktig, det er hvis stenen er veldig stor, eller stenen blir liggende oppå snøfangeren. I hvert fall på den lokalen, den som er også veldig ujevn. Det blir som vippepunkt. Så da tar jeg av kanten her, så den blir liggende helt innåt snøfangeren. Og så er det også viktig at du følger linjene, akkurat som før. Legg andre en helt innåt. Og så kommer den over. Sånn. Og det fortsetter du med helt ut.